Hei! Velkommen til en ny uke og en ny vlogg. Denne uka her så kommer mesteparten av vloggen til å bli tilbrakt på Oppdal på hytta. Sjika og jeg er på vei dit nå. I morgen skal vi besøke bestemor og bestefar. Resten av uka så blir det helt sikkert en del sykling og ha med rulleskøytene. Så det her blir utrolig herlig. Det blir deilig nå etter noen uker med masse å gjøre og mye trening. Og komme på her og bare koble av. God morgen alle sammen. Da Sjika og jeg ferdig installert på hytta og har sovet i natt. Nå har jeg endelig etter masse jobb klart å få litt fyr på peisen her, og det bra. Jeg ikke noen sånn villmarkens sønn, så men jeg fikk det til. Ja, da skal Sjika ut på langkjøring. Jeg skulle egentlig ut og sykle, men så 6-7 grader, og jeg har ikke med meg en annen shorts. Så da, eller sykkelshorts. Så da skal vi ut på tur, og vi skal opp på toppen bak her. Opp på det som kalles hornet. Så får vi håpe at Sjika er sprek nok, og at jeg er sprek nok til å klare det. Forresten fått meg ny lue. Snakkes! I 45 minutter og nærmer oss tregrensa. Skoggrensa, jeg litt usikker på hva det heter. Ja, etter et raskt Google-søk her oppe på fjellet så fant jeg ut at det noe som heter både skoggrense og tregrense. Og det vel tregrensa jeg kanskje snakket om når jeg sier at jeg skal komme opp her. Fordi skoggrensa hadde noe med trær som vokste med 30 meters mellomrom, og tregrensa gikk visst nok ut på der hvor tre naturlig kan vokse, og det hadde med vind og værforhold å gjøre. Ute i 1.08. Nærmer oss halvveis. Skal være ute i 3 timer litt. Nå er ikke jeg noe sånn der super fjellmann, da. Og har egentlig ikke peiling på noe. Jeg vet at målet mitt, eller jeg visste om en topp her som heter Hornet. Jeg tror det der. Jeg har egentlig ikke peiling. Så ja, jeg prøver å komme meg oppå der. Så ser vi om det kan jeg finne ut i etterkant da, om det var hornet eller ikke. Så nå skuffer jeg sikkert veldig mange av dere som er glad i fjell og sånn da, men jeg er mest vant til å være på sykkel nede på landeveien og sånne ting. Jeg er ikke sånn langt oppå fjellet, så vi prøver. Der er sannsynligvis hornet. Så det er der oppe jeg skal, så da er det bare å springe. Nå ser jeg noen andre folk her også som er lat, som er superfjellvant. Jeg er ganske sikker på at jeg har funnet en løype av noe slag. For å håpe at det er opp til hornet da. Det er i hvert fall sånne røde merkinger her. Og det er sti, så da får vi bare krysse fingrene. Da har vi passert 2 timer. Vi nærmer oss toppen. Føler meg ganske sikker på at det hornet vi har funnet nå, det var ikke det samme hornet som jeg tidligere sa at jeg trodde det var. Så et tips hvis du skal være fjellet, ikke ta med meg som guide. Just keep your eyes. Da har vi nådd toppen, Sjika og jeg. Har igjen
50 meter her nå. Så vi på toppen av det jeg tror storhornet. Det kan jo ikke vite helt sikkert med meg som sånn guide slash informatør om den her, men... Da vi på toppen, vi skikker. Og det betyr, vi skal sjekke om vi har med oss noe godt nedi her. Jeg vet i hvert fall at jeg skal ha på meg mot hals og den fine isostar lua mi. Der, sånn. Altså jeg koser meg med Red Bullen min og bananen min. Nå skal jeg skikke og bare være misunnelig. Jeg tror faktisk du synes Red Bull lukter veldig godt. Det godt det her? Ja, Red Bull liker jeg. Så hundene I 2017, de spiser ikke banan, men de vil ha Red Bull. Ungdommen, altså. Nei. Alt var mye bedre på 90-tallet. Da har fjellguide nummer 1 begynt å glede sin kjære hund nedover fjellsiden her. Og vi skal jo prøve å finne en vei, men foreløpig er det bare masse stein og vanskelig å gå og komme seg frem. Og sikkert enda mer vanskelig for en liten vofse. Så igjen altså, ikke bruk meg dersom dere skal på fjelltur og vil ha en guide. Det sannsynlig at dere kommer dere både frem og hjem, men det blir ikke problemfritt. When we live a different life. Just keep your eyes open and hold on to this moment. Keep on... Ja, en 3-timers ble til litt mer enn en 3-timers. Nå jeg føler egentlig at det et godt stykke hjemmefra ennå, eller fra hit da. Har vært ute I 3,5 timer. Men det største utfordringen nå egentlig hvor jeg skal springe, hvor jeg skal hen for å komme tilbake. Fordi jeg vet jo at det den veien. Men så mye mer enn det vet jeg egentlig ikke. Så det må jeg prøve å finne ut. Det her med stivalg igjen, nå har jeg rotet og skiket meg ned herfra. Så skal vi videre nedover. Skiket sikkert superfrustrert over broren sin som skal liksom være den voksne av oss og vise vei. Og så gir jeg bare utfordring etter utfordring. Så, men nå vi på vei nedover, og forhåpentligvis det verste og bratteste hun har gjort. Kanskje så nærmer vi oss noe sti eller noe snart nå, så det har vært godt da, fordi nå har vi passert 4 timer, og jeg sulten, jeg har bare spist frokost I dag. Yeah. Nå skimter jeg noe som kanskje kalles sti her. Se her. Hedda. Etter 2 timer I villmarka, hvis man kan kalle det. Så vi endelig her, og det godt, så nå skal vi bare jogge hjem, ikke sant, ikke? Hjem og spis. Da vi på hovedbøyen, på vei, så nå kan vi bare springe på litt. Det jo slutten av turen, på 4,5 streks, så nå det bare resten igjen. Nå tror jeg både Sjika og jeg glad for.
Jeg kom inn etter en fin tur. Nå jo spørsmålet bare om jeg klarer å reise meg opp fra stolen her og komme meg I dusjen. Og etter hvert må jeg spise litt mat. Sjika har fått mat. Så det var 4 timer og 45 minutter effektiv jogg, gå og klatring I fjellet. Kjempebra dag, så nå føler jeg at jeg kan slappe av resten av dagen med god samvittighet. Det blir deilig. Ny dag, fortsatt kaldt. Det 7-8 grader, og jeg skal ut og sykle terskel. Så I dag så jeg måtte ha brutt en heldig regel, nemlig å ta på tights under sykkelshortsen. Det gjør jeg egentlig aldri, men siden jeg ikke hadde med meg noe bein, så måtte jeg gjøre det for å komme meg ut. Så nå GPS-en klar. Jeg nesten klar. Og så bare kjører vi. Yes, da jeg ferdig med I bra økt. Det ble en liten 2 timers på sykkelen. Nå ble det deilig å komme seg inn og få av de våte klærne og dusj. Så skal vi se her nå om det som blir glad når jeg åpner døra. Hei! Du her? Halla! Hei! Hei du! Hei! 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 Åh, blir du så glad, ja? Sånn å ha velkomstkomite. Det fantastisk, Sjika. Ja, hallo. Det lite som slår å komme inn I dusjen etter sykkeltur, og I hvert fall når den kald og våt. Nå flyr den med dusjen nå, for så vidt. Så da det bare å slappe av, syng nå. Hva det som skjer? Fredag, skjer det? For en fredag vi skal ha! Hva det som skjer? Fredag, skjer det? For en fredag vi skal ha! For en dag, for en kveld det skal bli. Her jente under armen og ganske matstil. Jente kaller meg for Kjartan. Pappa sier jeg kongen. Styrta som en satan. Spyr ifra balkongen. Kjartan dum og deilig. Juba du og fan så beleilig. Baby, vi kan snakke livssyn og mening. Men I kveld har vi faen ikke peiling. Om det fighting, si. Om du alene, så det Du kan bli med meg, men si ifra til din mamma, dette blir sånn. Men ikke før på fredag, nei, ikke før, for det der det skjer meg. Hva det som skjer? Fredag, så skjer det, for en fredag vi skal ha. Ja, ja, hva det som skjer? Fredag, så skjer det, for en fredag vi skal ha. En utfordring.
Og det innebærer at jeg må hoppe over det piggtrådgjæret her. Jeg vet ikke om det går. Da vi tilbake igjen, og det begynte å regne, så jeg har timet turen og økta veldig bra. Nok en bra treningsdag gjennomført, så nå skal vi komme oss inn og spise litt laks. Og Sjika skal få sitt faste hundefôr da. Fantastiske dager her på Oppdal. Yes, da nærmer en ny uke seg slutten, og det på tide å rediger vloggen. I morgen tidlig så reiser Sjika og jeg ned til Trondheim igjen. Det har vært fantastiske dager her på Oppdal. Utrolig deilig å koble av. Fått noen turer i fjellet. Og ja, fått trent som jeg skulle ha gjort. Veldig bra. Så nå ble jeg hjem noen dager før jeg avreiser mot Insel, hvor de siste forberedelsene for årets skøytesesong gjøres. Det gleder jeg meg til. Vi snakkes.